All right, ja. Folkens, jeg har et oppdrag. All right. So, you have a mission. And here. Thank you. Take the controllers. To stykker igjen nok, sikkert forresten. To, ja. Great. Plasma, whatever. Hva er greia her? Ja, nei, jeg sa det kanskje før du dukket opp, Adrian, men det er koronadelene, altså virusdelene I introen her. Ja. Det fordi at jeg søkte opp først bare corona beer advertisement eller et eller annet commercial. Ja. Og så fant jeg jo den der, og den var en masse nice klipp, ikke sant? Og så tenkte jeg sånn, men hvordan skal jeg finne koronagreier? Ja. Så jeg googlet sånne der sånn offentlige sånn helsevideoer om hvordan korona smitter. Og da hadde de sånn animated sequences sånn, hvor det skjer liksom en dude som hoster, og så zoomer de liksom inn på hostet hans. Og de klippene dykte. Så det funket dritt. Det er en brilliant selv om det. Åh! Yes, fotball. Kanskje hvis du krasjer en av dem inn I en annen, sprenger seg. Let's find out! Ja, ok, det gikk fint da. Jeg var så sikker på at det kom til å smelle. Ja, jeg også. Skal du sprenge opp døra der, kanskje? Eller? Åja da. Eller skal du bare dytte alle dit? Jeg skal sprenges. Dytte alle hver vide bombe dit, sånn. Jeg tror det en T bak deg. Eller tar jeg feil? Skal vi ha enda en sånn jævla gate key, eller? Det tror jeg. Men det var kanskje bare fire bomber. Okay. Ja, da så. Da kan jeg splud det bømbe. Det var blitt helt sikker først. Ja, det den. Oh. Det var bømbe. Thank you! Yes. Men det ikke noe punch der? Nei. Punch door? Det mulig en bak bare en punch door. Ja. Noen grunne ting som jeg kan til å skyde på også. Men jeg hadde jo snakket om Baby Donald. Tja. For... jeg vet jo egentlig ikke helt hva greia var. Nei, altså, greia var at vi snakket om... For det skjedde en misforståelse der som egentlig gjør det litt ekstra funnig. For vi drev å snakke om gamle VHS'a ja. I denne episoden. Og så begynte jeg og Odin bare å riffe på et eller annet, ja. Jeg husker ikke 100% hvordan det fungerer. Hva har skjedd nå? Ok. Alright. Det en kurveparameter som forsvant. Ja. Men jo, det viser dere å snakke om gamle VHS'er. Og så... drev jeg Odin og riffa videre på det. Og så... Skyt på døra bak deg. Og så endte jeg opp. Så har du tippet. Ja, og så endte jeg opp med at vi da... Eller jeg sa... Baby Donald shits his own face. Stemmer. Og Odin, og kanskje du tenker Donald Trump, men grunnen til at jeg sa Baby Donald var fordi vi snakket om gamle VHS og Disney-filmer, så jeg tenkte Donald Duck. Men jeg liker at, begge tolkningene funker jo. Ja, de... Så det kan godt være begge deler, liksom. Men det er intent. Begge deler er helt fucked, da. Ja, ikke sant? Åja, oh! Du var faktisk most av det. Jeg har most av døren. Nei, ja, kom igjen. Så ja, grunnen til at jeg sa Baby Donald var fordi Disney-filmer og sånn. Så det var liksom Donald Duck som var in my mind. Prøv å si at denne episoden har en rød tråd. Ja, den har faktisk det. Men... det er faktisk, altså det er jo train of thought som basically var the deal da. Det er en veldig rar tråd I så fall. Men, ja, ja. Det er en svak rød tråd der. Oh yes. Vakkert. Åh, den... Men ja, var det noe annet du skulle si om... Nei, det bare... Det var en av de første episoderne der Odin ble med. Ja. Det bare... Var han offisielt med, eller var han gjest I den? Ja, gjest, tror jeg. Han kanskje kan si at han gjest, ja. Ikke gjem deg I den hvordan, gruppa der, ass. Nei, men jeg bare skjønner ikke hvordan våpenswitching fungerer der, ja. Et tap er switchet mellom de to nyeste, og hold inn for Bure. Ja. Det var helt I kjernen som jeg greier, ikke? Faen, det der funker bra, ass.
Mm-hmm. De tåler jævlig mye for det, så... Opp! Nei, jo, fuck, nå har jeg jo drukket 90% av helse. Åh, nå det. Jeg tenkte ikke heller om jeg skulle dro Waste Rockets, du kunne få ta av igjen. Ok. Jeg tror ikke du skal tenke så mye sånn resource management til spillet her, ass. Skal kanskje ikke. Jeg tror bare jeg skal... Shit! Ja. Ah. Fire in the hole! Jesus Christ, det køygatt. Det så køygatt. Jeg tror det veldig bra at jeg vet ikke hvor mye mer jeg kommer til å spille, for jeg føler det litt for vanskelig for meg, men det veldig bra at jeg fikk spilt litt, for jeg skjønner så jævlig mye mer av hva som foregår nå. Jeg har spilt litt her, liksom. Ja. Oh, fuck. Spilt deg i starten på Playtrun Norris, just plus. Rørte spanget. Litt eller annet, tror jeg. Eller kanskje. Like for så vidt at i ene episoden Doom, hvor det står at jeg ikke er med i introen, så dukker jeg opp. Halvvis ut i episoden. Men jeg sier én ting. Ok. Det er når Odin begynner å snakke om, eller nevner at han vet av et black metal band som heter Gorgoroth, og så sier han at det kommer fra Ringenes Herre. Navnet liksom. Mm. Det var den sesjonen der du var så jævlig. Det var der jeg rundet spillet, og jeg holdt på å krepe. For det var jo to ganger det skjedde, vet du. Wow, what the fuck? Noen som har parkert. Hva for noen brus skal jeg på der? Har ikke vært på Grønland? Nei, jeg har ikke, ass. Ikke heller. Det skjer sånn ut. Det er jo helt inaccurate. Hvis global warming foregår, så blir det ikke vær igjen og is her. Det er en sånn nøkkelting. One one up for det her. Ja, apropos Baby Donald og Global Warming. En av mine favoritt-tweets av han er jo når det var dritvarmt i Amerika i tror jeg sommeren som det var nå. Så var det en uke eller to hvor det var veldig... Nei, det var veldig kaldt. Ja. Var det. Og så sier liksom Donald Trump har liksom et eller om at nå utryggere driver og fryser og sånn. Og litt sånn... awareness-greier, og så avslutter med global warming, where are you? Eller noe sånt. Eller, where are you when we need you? Liksom, jeg bare, herregud! Er du verdens mektigste mann? Det kan jo ikke stemme. Og det at den most likely blir gjenvalgt igjen, det er jo bare insane. Tror du egentlig? Kandidatene er jo bare, de er jo bondeknøla. Det blir jo ikke, altså hvis den ikke blir gjenvalgt, så er det litt sånn, det er feiring for det, liksom, for det er Joe Biden og han, Sanders, er ikke akkurat noe saints dem heller, altså. Her synes jeg det var litt rart. Hvordan vil de at jeg skal bare gå videre inn her? Kjenner meg da at jeg gjør kanskje det. Vi får prøve. Bum, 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 bum. Bim, ok. Jeg tror jeg skal lære Doomguy å punche alt som kan punche seg. Punche alt som er grønt. Fuck, det skulle jeg sagt, jeg går inn med grønn jakke hele tiden. Yes. Så hver gang jeg ser deg, hei, Adrian! Ah, fuck. Og så blir du rød i stedet. Mhm. Altså, hvis jeg slår hardt nok, så blir det jo det greia. Da, jeg tror ikke du kjente å være så god band med meg etterpå. Nei, fuck. Jeg vet ikke om dere så under RGB
Retro Gaming Bros posten her om dagen, der jeg post 10 spill du mest fornøyd med å ha I samlingen din. Jeg så ikke det. For jeg postet her, fan, 10 spill som hadde liggende lett tilgjengelig som, som var my prides. Mm-hmm. Blant annet Resident Evil Gaiden, så kommer Kim og postet, what really, Resident Evil Gaiden, liksom, bra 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 bra. Og så sier han, ja, ja, jeg skal ikke si så mye, Prop of the Rapper jo en av mine favoritter. Og jeg bare sånn, springer han til lua med en gang, og alle på rappa og svømspillene mine. Og bare, hell yeah. Me too. Hashtag me too. Nei. Ja, herlig at han nevnte akkurat prappa, liksom. Mm. Jeg tror jeg skal prøve den der, ass. Det er jo ikke en hopp og holde inn for å slow down time. Åh, ja. Kan brukes faktisk. Det vil kjente å føle seg godt ut. Chrono Strike, ja da. Give it to me, baby. Aha. Mm-hmm. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, cinco, seis. Her tror jeg blir slitsomt. Så nå kom det ut der Adrian prøvde å spre opp. Ok. Fotball om den respawnen. Ja. En jeg kan ha. Tror jeg var litt på hårreist. Ok. Ah, yes. Eller, jeg har kanskje fulgt det. Det var visst det, vet du det? Jo. Men vi fikk ikke åpne den døren der, da. Mm, gi meg alle de fargerike fine tingene. Ah. Yes, det det skulle du si. Fargerike. Jeg tror Vegard har sovnet på foran PC-en sin, da. Det kan man, ja. Detonation veldig kjekt. Som du bommer ofte. På konsolen. Var det en self-burn eller noe? Kind of? Kind of, men det så teit å si sånne ting. Så det kind of en burn på dem som pleier å si det lel. Hvis du skjønner. Ja. Plasma, plasma, plasma. Det var sånn 50-50 burn. Men det ligger jo noe I det, da. Ja. Ja, bare skru på aim assist, så går det fint. Ja. Ah, nå det mange PC Master Race som bare dør på seg her I verden. Ikke, de trengte ikke engang å se på streamen, de bare hørt. Det bare ensa at jeg sa det, liksom. Aim assist, ja. Mistet han på en subscriber til. Ja, noen sa aim assist. Dusj. Jeg får litt Zelda-vibes, ja. Dusj. Dusj. Hvordan kartet ser ut her egentlig? Ah, sånn ser det. Infinite darkness. Darkness. Infinite darkness. Darkness om fysning. Fan, her det noen ting som man må... Kan jeg gå tilbake og hente den? Egentlig. Gule saken? Nei.
Nei, vent litt, jeg er helt Først bak. Først ville jeg ha den, men jeg må springe tilbake. Ja, det ser ut som det går an. Men det er noe secret der, altså, for å komme seg inn dit. Som jeg ikke skjønner. Det skulle jo vært veldig sånn at det åpner inn dit senere på en eller annen måte. Du ser det her først, og så kommer du inn her senere. Så, nå kan du komme tilbake opp der. Og sånn ned bort her. Bombegreierne, så skal jeg få ned en av dem eller sånn. Det går ikke an å få dem til å dette ned. Punch dem, kanskje. Men da må jeg få dem til å respawne. Det er en som dør da, kan du? Må du helt skjønne. Jeg tror den og den døra oppe her åpner seg samtidig. Så kan du sprette opp. Ja, det ligger en sånn bombe nå på bakken bak her da. Ikke at jeg tror du egentlig kan bruke den noen veien. Du kan sparke den uten at det gjør noe. Det burde jo funke som faen da. Men det er jo ikke. Sykt unødvendig. Gir det her noen indikasjon på noe da? Hodeskalle med en gaffel i panna? Ja. Nei. Å oh, jo, det betyr, det leste vi... Å oh, jo, hodeskalle med gaffel, ja. When you see fork in the skull of the head. The dead eat. Det er en sånn Asian scroll som starter med the dead eat, skjønner du? Asian scrolls. Asian scroll. Det står på Asian Japanese, skjønner du? Asian. Nei, men kanskje det var patient Japanese? No. Meh. Burp. One enemy spawn. Nei, det var litt rart. Sånn at jeg synes det der virker som det er såpass langt unna at jeg tror ikke man kommer tilbake hit med noe senere. Nei, det tror jeg ikke heller. Nei, jeg tror det er en deep dark secret i denne plassen her. Ja, da nå har vi misset enda lenger tilbake. Og hva er det der for en ting egentlig? Det ser ut som en sånn lampeting. Ja, det er det. Jeg tror jeg vet hva det er, men jeg vet ikke hva det heter. Sentinel Battery. Lampe. Prøv å bruke guide her da. Jeg tror du gjør det. Lære oss hvordan det funker i grunnen. Vi bare kikker litt rundt. Ja. Sentinel Battery. Står det noe stykke av baner etter? Gær. Veldig jo. Det sto jo egentlig bare Cultist Base på Grønland da. Du kan jo prøve å søke etter det og se om du får det vett ut. Det var hvert fall. Ja. Ok. To sekunder etter at jeg plukket opp spaken så fin det liksom. Hvor faen? Herregud. Var det bare... Var det borti der? Ja, det bare gikk. Ja, det hadde jeg ikke kommet til å funne, altså. Nei, du kan jo høre på når han sier «Oi, nå er han litt lenger tilbake, vi misser da». Første som skjer, jeg snur meg og det her, liksom. Ja, jeg ville ha letet litt mer bit.
Skal vi se. Get the lamp. Super low battery. Jeg liker at det er portalen høres som sånn kjøretøy fra Jetsons. Sånn pop-pop-pop-pop-pop-pop. Ja. Eller podracing. Ja, det kanskje det. Det var litt mer bassy da, i podracing. Misser vi et ekstra liv, ikke? Ja. Men det må jeg bare si, lyddesignet i prequels er egentlig insane bra. Ja, ja. Jeg følte bare for å si noe positivt om dem for en gang skyld, men lyddesignet er insane bra. Latini! Det er ekstra lydende. Det ser nesten ut som det skulle være lenger ned, men... Er dokum ikke ferdig ennå? Nei. Nei, vikum er ikke ferdig ennå. Er dukken lagt deg ennå? Jeg tror ikke du skal bort dit, eller? Du ikke? Nei, jeg tror ikke. Det så ikke ut som du skulle bort dit, eller? Nei, begge er det neste løy du sniffler på. Skal ikke være her? Ja, faen. How the hell? Kanskje glitchet inn i veggen? Inn under der, what? Jeg tror ikke du finner herfra i sånn. Jeg tror kanskje det er sånn veldig langt unna... i et annet rom, hvis du skjønner. Ja, det tror jeg også. Nede. Han spilte litt Beat Saber, så da ble det bra. Ja, nå vakna for å vise det. Det er litt godt. Ta meg, ta meg en runde. Det høres. Han tar meg ut. Han driver mot å spille Fortnite nå. Hvem stakker så? Han har blitt så hektet på Fortnite nå. Jeg tror han er sånn skapfjortis egentlig. Jeg tror jeg. Otto, ja. Ja. Og leise når han kom ut av det skapet, tror jeg. Det er 14 år forever, han manger. What? Ja. It was a quiet Monday morning in September 2053, when John awoke with the need to go to the bathroom. To John, this wasn't just any ordinary day. This was the day he would open the last package of toilet paper his parents bought in the year 2020. Ja. It's the future. We finally run out. Det er nesten så ekstralivet skulle ha vært mer tilgjengelig nå. Jeg gir opp til ekstralivet, men ok. Ikke opp, jo. Vent. Venstre der, kanskje? Nei. Det må jo være det. Men det er jo ikke... Det er jo inni veggen. It's not here! Det er liksom på bunnen av en kran her. It's not here, Peter! Peter? Ja, den, så langt collectibles går, så er det nesten sånn ekstra liv, tror jeg kanskje jeg klarer å drite i, altså. Ja, dem er kanskje... Dem mister vi jo på når du kan drisle, liksom. Men så er den tingen til venstre for deg nå. Jo, men det tror jeg er sånn... Kjem ikke vi tilbake hit igjen? Senere på en eller annen måte som gjør at vi får tak i ting nå. Uff. Don't know. Hva er kartet først da? Veldig lite hint til oss. Ingenting. Som vanlig. Det er litt weird det kartet her. Ja, den gjør den der? Ja. Ja. Det ser nesten ut som den gangen vi kom inn i, for jeg burde jo koble sammen med den. Ja, det gjorde jeg. Der, ja. Det er så rart, siden... Hvis du kikker på kartet, så ser det liksom ikke ut som om den gangen er koblet til den lille tingen som virker som å koblet til det her. Det er bare en rekke med disjointed plata. Hey, ja, ja. Men da fant vi ut av det, så går vi inn der neste episode.
Der tror jeg blir... Eller skal Adrian spoile The Surprise igjen? Nei, da blir det... Det blir smack. Kronasmack. Host i hånda og smekke i drønner. Oi. Lyft da. Oi, oi, oi. Have some corona, bitch. Skal vi ta den ASMR på brutale koronasmittinger? Sånn det fungerer. Yes. Hei nu. Bye-bye.